Har politiet vært noe med det? Nei. Det er ikke snakket med deg, vel? Nei. Hvis du hører noen ting om Tyra, så må du fortelle meg det. Ikke sant? Ja, pappa. Ja. Det er fint. Kan vi gå ifra? Ja. Takk for maten. Vær så god. Så har vi gravd hele natta. Til nå så har vi funnet, altså det kan jo godt hende at det er flere da, men...